Hallo politi, ikke noe rart som pågår her. Vi skal hente masse, masse sitronbrus i en trillebår. Ja, ok. Maximum, hashtag internett og hashtag CD-rom. Er det profilig? Masse. Masse. Det står bare på nekken. Har du hørt om Tøyen-Cola? Nei. Har du hørt om Jalla-Sprite? Ikke det, eller? Eier opp. Bare klikk av videoen. Nei, ikke klikk av videoen. La meg fortelle historien om både Jalla-Sprite og Tøyen-Cola. Dette er brus produsert på et lokalt bryggeri i Oslo, på Tøyen. Tøyen-Cola. Nei. Jeg skal ikke stå her og prate piss. Dette er den beste brusen i verden. Sånn objektivt. Jalla-Sprite, legendarisk brus, men kontroversiell. Du skjønner, den heter Jalla-Sprite, og nå vet jeg ikke om det er lov å si lenger. Fordi det at de bruker ordet Sprite gjorde at Coca-Cola, det største brusselskapet i hele verden, kommer etter et lite selskap på Tøyen. Fordi at de bruker navnet Sprite, og det er et varemerke, og ja da, ja da, ja da. Piss! Slutt med det der pisset. Cola, Coca-Cola, slutt med det. De folka her har litt humor. Så de tok og relanserte brusen, sitronbrusen, og kalte den for Jalla XXXXX. Det falt ikke i gode jord hos Coca-Cola. Denne brusen har vært borte fra markedet i over ett år, og har grått ganske mye. Jeg har savnet denne mer enn jeg har savnet familien. Jeg har savnet denne brusen ganske mye, men folkens, vakre, store nyheter. Brusen er tilbake. Ikke bare har de lansert Jalla-brus. Sitronbrus, wow, smaker godt. Ikke bare har de lansert den brusen igjen, de har to nye brussmaker. To appelsinbrus og en eller annen sånn maratonsport-ADHD-brus. Spennende! Så det vi skal gjøre i dag, folkens, er at vi skal rett og slett stikke og bare banke på og se om vi kan få tak i noen brus. Vi skal få tak i noen brus. Så la oss bare dra og teste. Men det kommer til å bli en del brus. I dag er en bra dag for Trilleborg, tenker jeg. Hvilken... Fordi den rommer mye. Nei, det funker ikke. By the way, ser du merket på trillebåret? Ser du hvilket merke det er? Hallo, politi. Ikke noe rart som pågår her. Jeg gjør ingenting galt. Jeg er bare en mann med trillebår. Det går fint. Så bare har de brus. Hva er de to tingene som folk liker? Og som folk alltid må handle samtidig? Det må bli frukt og tobakk, tenker jeg. Må bli. Det er en internasjonal skrivekonkurranse. Oi, ok. Kunne jeg vise dere bidraget mitt? Ok. Takk. Det er bra. Det er en internasjonal skrivekonkurranse. Les et pittelite utdrag. Vi har egentlig ganske dårlig tid. Ja, det er. Ok. Hi, I'm one of Brian's friends in Oslo and elsewhere. He speaks softly to her while she flips a coin out of her hand and drops to the ground. Jeg tror vi er nødt til å kutte det der. Vi er nødt til å løpe. Har du hørt om Jalla Sprite? Ja. Ja. Dere er de som står bak det? Nei, vi står ikke bak det i det hele tatt. Vi bare liker det veldig godt. Jalla Sprite ble saksøkt av Coca-Cola. Ja, stemmer det. De fikk ikke lov til å selge det mer. Men nå har det kommet tilbake. Det heter ikke Jalla Sprite. Det er ikke litt å si det, for da kommer Coca-Cola etter oss. Så vi skal hente masse, masse sitronbrus i en trillebår. Åja, oh, ok. Så det er planen. Ja, ok. Så vi må komme oss bort før det stenger. Ja, ok. Fordi det stenger snart. Men fantastisk. Lykke til i konkurransen. Takk. Oh yeah. Herlig. Si takk for maten til kamera. Takk for maten. Hvis dere kommer over en eller annen internasjonal skrivekonkurranse et sted, stem på han. Stem på Paul? Paul. Heter han Paul? Yeah. Ja, stem på Paul, folkens. Få Paul. Til 1000 abonnenter. Kunst det begynner å nærme seg. Hohoho. Der er det. Døra er åpen. Eller, det ser ut som et dropp inn i avgrunnen, men det er åpent i hvert fall. Ja. Skal ikke hoppe da, Martin. Vi har en heis. De har til og med tatt hensyn til at folk kan komme hit med trillebår. Det er mektig. Si hva du vil, men dette er litt sånn sketchy. Bare heis, men... Abonner!
Hvor ofte, hold på å si, lager dere brus i, forhold til... Hvor? Nå har vi få kassa igjen der igjen. Så vi får tide. Men nå har dere jo flere ting enn bare tøyenkola og jalla... Jeg har masse borte i skapet. Er du sånn at du er redd for å kalle det jalla sprite fordi at du får cola på nakken, eller? Nei, så lenge... Nå finnes ikke produkter lenger, så kan jeg ikke si. Nei, ikke sant. Ikke bare har de fått tilbake verdens beste sitronbrus, men vi har også... Mot høsten kommer de her også. Maraton Sport. Alle på småflasker også. Kommer de på småflasker? Ja. Så folk får litt plass på lager. Det har jeg ikke sett enda. Skru kork. Ok. Ja, det er mango. Æsj, jeg visste det. Mango er sånn topp tre smaker i hele verden, objektivt sett. Den kan konkurrere med jallaspriten, nesten. Men tingen er, jeg kan ikke drikke så mye som jeg drikker av jallaspriten av Marathon Sport, fordi at da får jeg ikke sove. Du må smake, Martin. Skal jeg smake? Ja. Er det koffein i? Masse. Masse. Jeg står på toppen nekken. Dere har bare pushet så masse koffein som det er lov. Det er vel overlovlig. Ja. Nå blir du hyper, Martin. Ja. Hæ? Men jeg er veldig glad i mango, jeg også. Ja, det, ikke sant? Det er vanskelig ikke like. Ja. Veldig god. Kan dette kalles et hål? Dette er en fangst. Nei! Hvis den ramler! Vet du hva? Det kribler både i magen og i halsen. Og ja. Det kribler overalt, egentlig. Jeg har bare lyst til å drikke. Det hørtes jo ut som en alkoholiker, men det er brusoholiker, ok? Så la oss trille oss til den nærmeste park, og så smake på dritten. Ikke dritten, den gode brusen. Nam. Eufori. Dette er rett og slett for mye av det gode. Vi har fått ikke én, ikke to, men tre esker med brus. En eske med jallaspray. Jeg kan vise dere. For her ser du, denne brusen. Ses? Ja, ikke lov til å si det. Folkens, drikk denne brusen. Før, under og etter sex. For bedre stimuli, holdt jeg på å si. Det er godt. Jalla 13-6X. Nye offisielle navnet. Eksklusivt. Og digg. Maraton Sport. Dette er da en energidrikke, og la oss være ærlig, vi smakte litt på den inn på kontoret. Vi klarte ikke å dy oss. Den var god. Og en eske med splitter nye appelsinbrusen til O. Mathisen. Hashtag Epsi. Ikke sant? For det er litt sånn hippt med ungdommen, ikke sant? Så folkens, hashtag kult nede i kommentarfeltet. Og ikke bare det. Vi har limited edition klistremerker. Her er til og med merket på den brusen som ble utgitt et lite øyeblikk før Coca-Cola kom på banen igjen og sa vet du hva, det der er dårlig gjort, så dere har ikke lov til å gjøre det. Vi har en rull med Jalla Sprite stickers. Kommenter hvis dere vil ha. Det burde ikke være så opp for klistremerkene, men av en eller annen grunn så er det. Tøyen-Cola merch. Skal vi ta den på? Ikke si at ikke du blir den kuleste i klassen hvis du puller opp med Jalla Sprite caps og Tøyen-Cola merch. Jeg vet. Jeg har sex. Du ser det på meg, ikke sant? Denne brusen har en diagnose. Hvilken annen brus har en diagnose? Den smaker helt vilt godt. Jeg kan ikke si så mye. Jeg kan stå her og kødde og late som så mye, men den bare er digg. Jeg har lyst til å bade i den, liksom. 1000 likes. Og her, folkens. En gudgave til menneskeheten. I ny etikett. Volum 500 milliliter. Mulkt. 482.000, a.k.a. det som de måtte betale. Men det at de har det på flaska, er en gøy all touch. Godsmerke, tingretten. Altså, de har humor. De har humor, folkens. Og det er collectible, fordi at hver eneste flaske har en unik referanse. Og i tillegg har den et bibelvers fra Salomos ordspråk. Altså, bibelhype, folkens. Klarer du å samle hele Bibelen? Holdt om å si. Jeg må bare ha en slurk, sorry. Og bare den lyden når du åpner flaska. Altså, det må gå i grense for hvor digg sitronbrus kan være. Helt til slutt. Den hippe og kule, trendige appelsinbrusen. Den har jeg aldri smakt før. Dette blir første gang jeg tester den. Hashtag Epsi. Nok en gang, referanse William Fox. Mye rart, bibelvers, Salomos ordspråk 1627. Et ondsinnet menneske graver opp ondskap. På leppene hans brenner det som ild. Det er noe å tenke på når du drikker appelsinbrus, tenker jeg.
Den har 500 ml med max/maximum, hashtag internett og hashtag CD-rom. Dette en brus, folkens. Dette en brus for ungdommen. Hvis du holder på med Google+. Ja. Hvis du, hvis, ja, ikke sant. Det ikke så mye mer å si. Dere skjønner tegningen. Det er digg appelsinbrus. Det som en litt diggere solo med internett og CD-rom. Altså, har den wifi? Den har wifi. Dette den første appelsinbrusen med wifi, folkens. Du kan koble deg til brusen din. Hvis du har telefon. Ja, ok, det kan ikke det. Men her oppe så kan du det. Greit nok, dette er kanskje hashtag annonse. Jeg hadde aldri gidda å liksom reklamere for et produkt som jeg ikke var så enormt fan av som Jalla Sprite. Altså, de som har følt kanalen vet at jeg passionate. Jeg lidenskapelig. Og jeg føler special type of way mot Jalla Spriten. Så folkens, hvis dere i Oslo, dere må teste. Let etter Tøyen Cola-merket og spør folk om de selger. Eller stikk innom. Det er veldig hyggelig der. Oi. Nå ble jeg plutselig YouTuber. Det betyr, folkens, at du må huske å abonnere på kanalen, smashe tommel opp, kjøp merch, altså ikke, dere skjønner beskrivelsen, kommenter hva som syns du ser ut som din favorittbrus. Takk for maten, folkens. Takk for drikken, ikke minst. Ah.